I'll get you out of here, Dawn. Please. I'll use the love box. Travel to Stargaze. Skal vi se. Skjer ting. Å, da ligger du jo. Du ligger og brenner på bålet, Dawn. Se der, ja. Hvorfor ligger du der, da? Ja, for jeg døde der, jeg. Å, ja, du døde. Kjellier meg. Hallo alle sammen, hjertelig velkommen tilbake igjen til ARK Survival med dine Evolved Survival Guides, Dan og Petter, a.k.a. Jamal og Mahook, a.k.a. Yes. Beste dinosaurjegerne i verden, yes. a.k.a. Mr. Beard and Mr. Hair, a.k.a. Santa Claus and Jesus, a.k.a. Fashion Statements, ja. Kommer jeg å dekke det meste av det, kanskje? Altså, min drøm, Petter, er å se ut som min ARK-karakter in real life. Det er å bare bygge meg svær og gro massiv skjegg. Det er ryggplate også, da, eller? ja, jeg må kanskje ta noen implants. Det er den der slemmelsen som drepte meg. Bli der borte, spis maur eller noe sånt. Drit meg. Du, jeg kan ta en pil i nakken på han, altså. Dør på ett skudd. Jeg tror det. Her kommer han! Ok, I'm going for it! Ah! Ha, jeg svømmer under han. Jeg er mye lurer enn deg. Han er litt interessert i meg, nei. Skyt han, Dan! I got triked to death, for å si det sånn. Jeg har ikke noe sånn... Shit. Petter, dette var ikke gøy lenger. Oi. Husker du den der kjempegod ideen min når Isak kom, så tar vi og bare flytter oss tilbake igjen, og ser vi tilbake igjen der vi var. Og ja. Nå sitter jeg og venter på cooldown på senga igjen. Ah! Nei. Skal vi se. Det er sant, jeg ser det ikke, men det er gøy for deg om. Nei! Altid, dette spillet her er forferdelig. Ok, da, vent nå. Nå er alt etter hvordan det går nå, men jeg begynner å ha en plan. Ok, nå er jeg spent. Ja, for vi skal ta denne dinosauren der, om det koster oss hele episoden. Ja, for det er... Men det som vi skal gjøre, jeg har to forslag. Ja. Jeg kaller det... Jeg har to operasjonsnavn, og de kan kombineres, eller de kan det stå på. For det er ja. Da enten operasjon... Er du klar? Ja. Ok, sjekk det. Altså, det er da enten operasjon, utsiktstårn... Osh! Ja! Nei! Så operasjon utsiktstårn, at man kan stå der oppe og skyte på han. Ja. Eller operasjon dinosaurvegg. Ok! Kanskje vi kombinerer de? Ja, sant? Vi kan jo det. Så bare lokker man de feller hvor den andre står oppe og skyter med pil og bue på han. Ja, vi gjør det. Sant? Vi gjør det. Vi ser en car, noen kjenner som er den største lekeparten. Respawn at Stargazer. Yes, sir. Men jeg er rett med Ultron, ikke det da? Oh my god, han er jo her, Dawn! Nei... Der døde du, ja. Ja, han sto jo på senga! Is this a joke? Ja, jeg er jo rett med denne basen, med Stargazer, jeg. Ja, kos deg. Nå datte han ned der. Nå er han nede i sjøen. Hvordan ser du det? Jeg vet jo det. Jeg hoppet jo ned der for å prøve å unnslippe han. Han hoppet etter meg. Åja. Og så i lufta så tok han liksom tak i armene og benene mine og bare sånn, rich! Yes. Alright, da har jeg fått våpenet mine tilbake i hvert fall. Ja, da er jeg... Jeg ser mitt innbitt blikk inn i skjegget der, som sier at han er klar for fight. Da må vi legge en slagplan her. Ja. Hvordan går vi fram? Nei, nå er vi tilbake inn i Yggdra-henge. Ja. Siden han der rævholden i slutt av fred. Han har jo tatt over senga vår. Han ligger sikkert og gnikker seg på madrassen vår. Han gjør det. Jeg er sikker på det, faktisk. Så vi er nødt til å lage en plan. Snakket litt om han før de gikk til Taren, sånn som det har en tendens til å gjøre. Men vi skal starte en plan som jeg har bestemt meg for å kalle operasjon utsiktstårn. Og operasjon dinosaurvegg. Ja, riktig. The classic bait and lead him to a wall and throw arrows at him trick. And hope that he doesn't destroy your tower. Ja. Så det som jeg lurer på da, det er at jeg... Ja, ok, for da finnes en rope ladder. Sant? For da kan vi klatre opp en stige,
Og så lurer jeg på, Dan, om jeg skal bygge det tårnet i stein. Det er fornuftigt, sant? For da, ja, men jeg tenker det tåler mer, for vi har jo opplevd å få husene våre revet sønder og sammen før. Det har hendt, ja. Så jeg lærer meg å lage steinvegg og sånn, i tillegg. Jeg kan jo wooden spike walls allerede. Ja, og så får jeg lenger ned og se, for det finnes en metal spike wall, men det tipper vi har uansett ikke utrustningen til, så det er ikke så viktig. Men hvis jeg lærer meg metal, eller handcuffs, tror du vi kan jo, ta det på nå? Jeg hvorfor tror at hvis du hiver handcuffs på en trikatan, eller på en sånn karnot, og sier, oh nei, you got me! Jeg er ganske sikker på at han bare spiser deg, som er virksomhverens hovedangrepsmåpen. Men altså, skal vi temme han eller drepe han? Han skal dø, for alt er verdt. Han skal døe, ok. Her kan jeg lære meg en tripwire narcotic trap. Ja, for jeg har narcotic arrows da. Hva er det for en dinosaur da? Da kommer de dinosaurer hele tiden til å spille. Har du narcotic arrows, ja? Trank arrow. Ja. Men da må du lære deg narcotics i tillegg. Oi. Det er derfor du har så mye poeng, Dan, fordi at du trenger alle for å gjøre noen ting som helst. Hvor er narcotic arrow? Nei, narcotic bare da. Og da får du mortar and pestle. Ja da, og så er det en som heter narcotics, som du kan lære deg etterpå. Oi, altså vi må lage den for å lage narcotic for å lage trank arrows. Ja, ja, ja. Og det måtte du gjort på den tripwire-tingen, det er noe helt sikkert, sant? For du må lage narcotics. Altså, det er ikke bare dette spillet her. Tror du vi kan vinne en pris på denne serien her for minst liksom framgang på flest mulige episoder? Nei, jeg synes det har kommet ganske langt da. Tror du vi kan vinne en pris for dårlig selvinsikt over framgang? Nei. Det kom ganske langt da. Nei, vi har det. Jeg skal ikke undervurdere våre achievements. Det er det dummeste. Det er feil. Then the terrorists win. Det er viktig å tro på seg selv. Then the carnos win. Stupid carnos. Ok, nå er jeg narcoberries, so now, altså, over to the next. Der er en dinosaur, altså, som går på to bein, men han har så lange armer at det var nesten litt creepy. Han har lange armer? Ja, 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 han ser ikke ut. Stonewall var jo ikke dyr til det hele tatt, da. Det var 40 stein for en vegg. Ja! Med et lite tårn. Raskeste måten å finne stein på bakken, eller er det å hogge, tror du? Jeg tror faktisk det er på å finne det på bakken, i riktige områder. Ok, men da, hvor mange stein har du? Forløpig så har jeg 12. Jeg har 29, bare så du vet det. Du må jo ha etter piler, vet du, det er det som er så deilig. Det er kanskje det ultimate survival game, for du må faktisk tenke på alt. Du må, det nytter ikke her å være kort tenkt. Her må du liksom være in it for the long run, egentlig. Så det passer perfekt for sånn som deg og meg? For meg og deg, ja. Vi som på en måte gidder å gjøre sånn små ting på en måte hele tiden, og tenke langt frem, og bare holde ut lenge om gangen, og holde fokus. Liksom, my hair has grown long. Vi tar slags tid til å barbere oss en gang. Ok, i den ene kisten nå, så legger jeg fra meg mine 56 stein, og mine 12 narcoberries. Jeg har noen berries og sånt, men hvordan bruker du mortar og pestle da? Der, RT, use. Oi, ups. Jeg spiste rotten meat med en fortagelse. It happens to the best of us. Ok, men ta han. Jeg ble så frustrert av å spille noen ganger. Åja, er det den jeg står med i neven her? Ja, ok. Hvor vil du ha mortar og en pestle da? Skal vi ha den bak i kroken her? Skal dette være vår brew station? Her er vår brew station. Or meth lab, så jeg liker å kalle det. Se her. Så der, ja. Det er ikke rart vi trengte 40 stein for det der. Narcoberry og spoiled meat. Det var jo bra at jeg spiste alt spoiled meat vårt da. Kan du bruke spoiled meat til deg? Det er det du skal bruke. Ikke narcoberries? Jo, begge deler. What? Ok, jeg har masse narcoberries. Ikke det spoiled meat i på flammene nå da? Spiste det, Dan! Alt sammen? Ja. Hvordan spiste du alt da? Jeg tok jo alt, og så plutselig bare romp. Åh, der er masse i kista, der er masse i kista. Men du, der er en preserving bin. Kanskje du lærer deg å lage den? Preserving bin? Det er sånn, jeg vet ikke hva han gjør, men det hørtes fornuftig ut, synes jeg. Split one. Setter jeg en narcotic tilbake igjen der. Craftables. Trank arrow. Craft all. Nå, Dan, begynner jeg å bli warrior. Hvor er denne rope-ladderen da? Der ligger han jo helt øverst, det er ikke et ord. 140 thatch og 180 fiber. Er det en spøk? Men thatch og fiber er jo lett å få. Ja, men 180? Du må jo holde på i 600 år. Og hvor lang er den rope ladderen nå da? Er den så lang jeg vil ha den? Eller er det sånn at jeg må ha 19 av de? Er det noe som dette spillet har lært meg, så er det du får alltid mindre enn det du tror. Ok, hvor mye sammenhenger da? Hvor mye som mangler jeg? Åja, ok.
Det gikk jo relativt kjapt. Jeg glemte jo at jeg har en sånn kickass slå ned trærmuskler. Slå ned trærmuskler. Ja, så det gikk fort å få tak i de tingene jeg trengte. Halla, Trikey! Det er ikke Temmer som trike da, Dan, snart. Åh, oh, det hadde gjort seg. Ok, Dan, picture this. Er du klar? Jeg er klar. Vi bygger tårnet. Ja. Vi setter opp fellene. Ja. En tar plass opp i tårnet. Den andre setter seg på trikeyen sin. Oh. Rir inn i kamp. Oh. Setter inn et lite støt. Får han etter seg. Springer tilbake igjen. La han i tårnet. Rydda opp. Rydder opp. Jeg liker det. Jeg synes sånn, jeg har litt lyst til å prøve å skyte sånn en trank arrow på en trike for å se hva som skjer. Men på den andre siden, ikke det hele tatt. Vet du hva, Dan? I'm gonna do it. Jeg er lei av å være fornuftig. Så nå har jeg laget noe spark powder. Ok, okay, Dan, kom da, kom da. Kom hit her. Ok, jeg kommer. Nå er jeg spent. Men okay. Må ikke vi gi han bær og sånn drit da? Jo, men jeg har jo som sagt alle bæren i hele verden. Jeg har masse bær, ok. Ok, here's hoping at en pil holder. Nei, men du! Ikke sånn hvis du tranker dem at du ikke kan temme dem da. Nei, prøv. Jeg vet ikke hvordan jeg trekker tilbake. Ah! Ikke kommer ut med meg. Oh! Jeg hadde to! Jeg har ikke mer! Kill it dead! Kill it! Kill it! Oh my... Oh. Nei... Åh... Oh. Oh, dette gikk ikke så bra. Han er vel etter meg for evig tid her nå, da. Sikkert selv. Åh, han kom etter deg, Dan! Han er hjemme i huset! He's tearing down the house! Nei, han gjør ikke det, vel. Jo, kom ut og slåst! Han klarer ikke det. Nei, ok, kom her, bort her, kom bort her! Vi har jo feller, Dan! Ja! Lead him to the... Han snudde! Kom og slåst du med han! Han kom etter meg! Dan, jeg hadde han jo på vei! Han er jo bare level 8. Bare level 8, har du sitt ansiktet hans? Hva skjer? Er du i livet? Altså, han står inne i spiken. Jeg tar han damage. Han er full i blod. Nei, nå stikker han. Nå springer han. Han springer fra meg nå. Søren heller. Det var tidligere når vi ble bitt i hele av en dodo, hæ? Har det skjedd? Nei. Vi har jo kommet litt lenger nå, da. Nå tålte vi jo i hvert fall et par slag for å ha en trike-in. Ja, altså, jeg tror skjegget og håret virkelig gjør sitt. Ok, så vi hadde trike on the run, altså. Au. Ja, stakk bare til slutt. Var litt sånn småbekymret. Ja, fikk jo litt juling. Ja, det gikk nok ikke spike-trappen, nei. Nei. Men det lærte meg, det er at vi trenger flere sånne rundt i huset, for han begynte å slå på huset. Han gjorde det, altså. Ja, så vi må bokse inn det huset. Oi, der er han jo. Han er oppe på knausen der med huset nå. You're tired. Stop moving for a moment. Hvor var det jeg dødde da? Det var jo rett her med huset. Er det der? Er det et kors? Nei, det er et spyd. Det så jo som et kors, Dan, men det var spydet mitt som sto opp. Ja, nei, men det er lett å ta feil. Hvorfor ble jeg... Ok, jeg har spørsmål. Hvorfor ble jeg Dan i denne episoden her, som ikke klarer å holde fokus lenger enn et halvt minutt? Hva skjedde? Nei, det er sant. Det er ikke lett å være meg. Nei, jeg merker det nå, altså. At jeg undervurderer vanskeligheten. Det settes pris på at du har innsett det. Sånn, nå har jeg laget en koselig preserving bin til oss. Herlig. Det tok sin tid, men jeg har gjort det nå. Liker du det, Dan? Jeg skal sette opp en ny spike wall rundt huset vårt. Nå må jeg plutselig ha olje også nå. Olje, ja. Jeg skal skyte stein på denne dinosauren. Vi vet jo at han er skadet. Eller er han blitt frisk igjen, tror du? Jeg gjør det. Det kan være at, de har, at han følger opp livet litt etter litt, da, men det vet jeg ikke. Og vi får jo XP hele tiden. Vi er sånn sakte, men sikker. Spark powder, oil and cooked meat. Ok. Åh. Jeg tatt den. Seriøst. Angrep du han? Ja, ja. Ikke plenty of stones, men han var not impressed. Han ba, kan du slutte å hive småstein for meg? Dette her, Dan, er nok den episoden hvor jeg har lagt mest ambisiøse planer for oss, og hvor minst av de har blitt gjennomført. Ja, vi har vært overraskende dårlige i dag, men... Den der triken, altså. Kjenner jeg har lyst til å si at jeg har felt noe på den størrelsen. Lika mye fordi at dere kan gå til en annen trike noen ganger, så sier jeg, vet du hva? Jeg har drept en sånn som deg, så jeg er ikke redd deg. Det hadde vært fint. Da falt jeg ned en skråning, og det var
ganske vondt. Det går noe å le på spillet, har du hørt det? Nei. Men det var forferdelig latter da. Jeg skal komme bort til deg, skal jeg le. Ok, hør nå. Anda, han kveler på noe! Choke him! Ja, nei, det var bare veldig morsomt. Jeg kommer ikke mye ut av emotes-menyen. Så... Ting har ikke endret seg så veldig, som dere hører, i Petter Dan sitt forsøk å spille dette rare spillet. Nei. Men vi skal prøve oss å iverksette planene neste gang, tenker jeg. Tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her. Jeg håper du koser deg, jeg håper du liker Ark. Se nå den. Se hvor trygg vi blir nå. Shit! Jeg gikk rett imot det akkurat det du plasserte den. Jeg holdt på å gå rett i døden min. Men sant, dette her er jo en flott prototype på hva vi skal lage. Ser jeg tøff ut nå? Ja, du ser ganske beinere ut egentlig. Vet du da? La meg få deg på en litt bedre vinkel. Sniper du mot meg? Nei, jeg skal ha deg på en litt bedre vinkel. Nei, men tusen takk for denne gangen, folkens. Jeg får fortsatt sette en vei hero da, sånn at vi liksom kan smette inn imellom sånn. Jeg liker det. Og så begynner vi snart å bli klar for å prøve å yppe med noe som er mye større og sterkere enn oss. Nice. Alright, vi preikast. Tar du og flette mitt her da, og så tar jeg litt tid tilbake. Ja, det er greit. Ha det! Ha det!